RødX er et prosjekt som er på vei ut i markedet. RødX er et prosjekt som er skreddersydd for deg som skal selge eneboligen din. Det prosjektet består av fire punkthus. Det er tegnet av Lundslotte arkitekter. Det er romslige leiligheter med høy kvalitet. Røa er et veletablert og eksklusivt boligområde. Sentralt på Røa ligger der prosjektet RødX. En kort vei til alt av servicetilbud. Utbygger av RødX er Skanska. Den er Norges ledende boligutviklere og er kjent for trygghet og moderne boliger med kvalitet, funksjonalitet og komfort. Skanska har som mål at alle deres boliger blir miljøsertifisert med BREEAM Very Good. Det er jo selvsagt noe som gjelder for RødX. Prosjektet består av 56 leiligheter. Hovedsakelig 3-5 roms. Størrelse varierer fra ca. 80 til 120 kvadratmeter. Men vi har også større leiligheter på toppen, som er mer eksklusiv leilighet opp mot 210 kvadratmeter. Så skal du selge eneboligen din, så har vi antageligvis noe som passer for deg. Kvaliteten på prosjektet er meget god, og betydelig høyere enn vanlige boligprosjekter. Det er lagt vekt på store balkonger og store uteplasser med meget gode solforhold. Det blir romslig inngangsparti. I kjelleren under boligen vil det selvsagt være parkeringsplasser. RødX planlegger ut i markedet i løpet av kort tid. Forventet byggestart er høsten 2021, mens ferdigstillelse er innen årsskiftet 2023. Synes du dette virker interessant, ta kontakt med meg, så tar vi en visning på tomta.